Vi er jo spent på hvem du skal invitere i dag, og vi kan vel si om den første gjesten din at han setter Norge, og kanskje hele verden faktisk, på hodet, mer eller mindre, 16. mai 2009. She's a fairy tale, yeah. Even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Dette her, da husker du. Ja, det går ikke an å forklare. Det er sånn som når det stormer rundt Rybak i avisene, og vi snakkes, og han synes kanskje det er litt mye, så må jeg si at, hallo, hva er det som kommer til å stå i historiebøkene? Det er det øyeblikket der. Og det går ikke an å kjøpe seg. Det må man være med på å oppleve, og det vet jeg at det har jeg og han. Ikke sant? Vi jobbet jo et år med Fairy Tale før at han vinner den, og sitter der og får den første tårnen fra Spania, og da sier jeg, og du tvilte noen gang, ikke sant? Og så setter vi der bare og cruiser inn, og jeg ser jo for meg med en gang, oi, vi skal til Norge neste år, vi skal til Oslo, vi får Eurovision i Norge. Og det etter vi hadde jobbet med det, jeg hadde jobbet med dette i kun 2 år. Ja, og du hadde egentlig fått 3 år på deg, ikke sant? Ja, fra sjefen, og vi klarer det liksom, med et geni som Alexander er, for han liksom forstod greia hva det var, ikke sant? Og det var igjen, så tror jeg at det er så mye tilfeldigheter som rår, at jeg skulle møte han akkurat det året vi skulle til Moskva, og han snakket russisk, og altså det var så mange ting som passet inn. Disse frikarvene med i Norske Talenter, jeg så dem før jeg møtte Alexander Rybak. Sånn at det var så mange ting som passet inn i den analysen jeg hadde gjort når Maria ble nummer 5 året før. Da tenkte jeg at det må være inderlig, det må være man må forstå hvor det kommer ifra, og det må være rett i kamera, det må være troverdig, det må handle om noe som alle forstår, ikke sant? Og så kommer Sasha, som han kalles i Russland, altså Alexander, hjem til meg og sier, jeg har en ballade som heter Fairy Tale. Og da var det jo bare å få han til å skru den opp noen hakk, sånn at frikar kunne danse rundt. Og resten er jo historie, så han er en fantastisk talentfull fyr, og ikke sant, å ha han til middag, så har han jo med seg fiolin. Han er jo en spellemann. Og det er jo som å ha en liten iPod i huset med klassisk musikk. Ja, og det er jo det som er artig med sånne artister som han, de bjuder på. Og nå står han nervøs i Sverige, i TV4, og skal være med i Skal vi danse på... Ja. Du har snakket med han i dag, du. Ja. Men da ringer han jo, vet hva han ringer og spør om da? Da spør han, når tid er finalen på Island? I Grand Prix, for han løfter reist dit, så er liksom sånn, har ikke du noe annet du skal gjøre, liksom? Neida, det går så bra. Så sier jeg, er du god? Ja, jeg er mye bedre enn de andre. Og der, ikke sant, that's my man. Det er litt sånn... Han tror på det. Jo, men altså, det du ser jo, han står jo der med fullstendig overbevisning på scenen, ikke sant? Og han har jobbet. Du ser han tar seg til håret når han synger et innøvd. Han gjorde det vel 40 ganger på scenen der, og samme hver gang, like intens, samme utstrålinger, og synger rett i hjertet til hele Europa. Det er imponerende, og det kommer han til å bli husket for, ikke bare her, men i mange andre nasjoner i Russland, og da må de bare skrive hva de vil i avisene, for at historien vil det annerledes. Ja.